President, jeg har sett gjennom de siste budsjettdebattene og registrert at Jonas Gahr Støre var svært bekymret over landets utvikling. Men dette skulle velgerne altså rette opp ved valget i september. Velgerne ville det annerledes. Arbeiderpartiet er fortsatt i opposisjon, Høyre er i posisjon. Arbeiderpartiet ga ikke de svar velgerne ville ha. De brukte tida i opposisjon på å kritisere og ikke utvikle egen politikk. Og jeg synes vi er akkurat der vi var før valget nå. Det er den samme leksa om igjen. Et eksempel. Arbeiderpartiet, når vi sto her i revidert, brukte veldig mye tid på Nasjonal transportplan. Hadde løftet opp 27 veiprosjekt som de skulle forsere, som skulle koste 7 milliarder. Det var problemet det at det kostet 50 milliarder å forsere deg. Hva er fasiten nå etter dette store valgløftet? Vel, AP bevilger ikke mer til veier. Det kutter nye veier med 60 millioner, og det kutter 500 millioner i bompengereduksjon utenfor byene. Viser ikke dette at Arbeiderpartiet ikke har noe klar linje, at det gir valgløfter som det bryter 2 måneder etter valget? Gahr Støre? Nei, president, det viser ikke det, fordi at vi tar tak i det store temaet norsk infrastruktur og satser på områder som regjeringen bevisst har underspilt i sitt forslag. Vi satser på kysten, vi satser på havnene, vi satser på bredbånd, vi satser på områder som er viktige for å få hele Norge til å fungere. Samtidig er det stor aktivitet både på veier og på jernbane, men på disse områdene så har regjeringen kuttet, ikke satset, blitt hengende etter, og det retter vi opp.